Hei! Velkommen tilbake igjen. Husker du at Jesus sa til disiplene sine at alle kom til å forlate ham? Og da sa Peter at han kom aldri til å svikte Jesus og forlate Jesus. Da kunne Jesus si til ham at før hanen galer, så har du fornektet meg tre ganger. Det skjedde jo som Jesus sa. Alle forsvant når det hadde vært opptøyen i Getsemanehagen. Alle forsvant. Peter, han fulgte med Jesus på avstand hele veien. Og når han sto og var der i porten, står der han står, og så kommer der en jente hit og sier, du, var ikke du en av de som var med han, Jesus? Du ser ut som en galileer. Så sier Peter, nei, kjente ikke han. Aldri kjente ikke han. Så kom der en jente til og sier, du, var ikke du en av de som var i lag med Jesus da? Jeg synes jeg kjenner deg igjen. Igjen så nekter Peter for at han kjente Jesus. Så står det at da de hadde sette i gang et bål, for det var veldig kaldt den kvelden. Og Peter var også en av de som gikk bort og varmte seg på bålet. Det var kaldt. Og da står det i Bibelen at en av mennene som var der sa, ja, men du, jeg hører det på dialekten din. Var ikke du her, Galilea? Du var vel med han Jesus som nå er til fange? Da står det at Peter til og med bannet og sverge på at jeg kjente ikke den mannen. Jeg har aldri kjent den mannen. Akkurat når Peter hadde fornektet Jesus for tredje gang, så gol hanen. Akkurat sånn som Jesus hadde sagt. Da huskte Peter hva Jesus hadde sagt. Og det står at han gikk vekk. Og han grein bittert. Jeg er sikker på at han gikk rett inn i bønn. Ba om tilgivelse, og hadde det utrolig vanskelig og vondt med seg selv. Jesus, han ble stilt frem for høyeste prest, øverste presten, og Pilatus. De sa det til folket, vi finner jo ingenting galt med denne mannen her. Og så spurte de, sier du at du er jødenes konge? Sier du at du er Guds sønn? Ja, jeg er det, sa Jesus. Og da tok de han for blasfemi. For da tenkte de, ja, da har vi noe på han. For de fant ingenting av han. Det står til og med at kona til Pilatus sa, du, denne mannen, han er jo uskyldig. Du kan ikke la han måtte li om å offres, dø. Han har ikke gjort noe galt. Til og med kona sa det. Men det ble skikkelig opptøyet. Sant? Folket, de sier, jo, vi kan få deg sparket ifra jobben din. For han var jo ansatt i det romerske styret. Og vi kan få deg vekk. Han var livredd for jobben sin. Og han merket opptøyene som var i Jerusalem på den tiden. Når Jesus skulle korsfestes. Men det var veldig vanlig at de lot en fange få lov å gå fri. Så det sa også Pilatus, ok, jeg skal la denne Jesus, dere får jo en fange fri i høytiden, så vi kan la denne Jesus få lov å få slippe fri da. Nei, ropte folkemengden, gi oss Barabbas! Her er folkemengden, gi oss Barabbas fri! Vi vil ha Barabbas! Barabbas var en morder, en røver. Se her. Han ville de ha fri. Og Jesus, ja, hva vil dere skal gjøre med han da? Korsfesten, ropte de. Jeg må legge til en ting. I jødisk skikk og kultur, så tok de alltid to lam, eller to bukker, værer som var like, når de skulle offre for syndene. For de brukte jo lam som skulle offres for at de skulle få bli fri skyld og si, og syndene og si da. Og da var de to helt identiske, så brukte de to lapper, og la en lapp på hver, og den lappen som viste at han skulle offres, den ble offret. Nå er det Barabbas og Jesus som kan
bli et bilde på de to lammene. Men hva likt med de to? Jesus som var helt uten synd, og Barabbas som var en røver. Bibelen et skattkammer, og det masse spennende å oppdage i Bibelen. Og hvis du vet hva Barabbas navnet, hva to ord det inneholder. Vi vet Jesus var Guds sønn. Bar på hebraisk, det betyr sønn. Abba på hebraisk, det betyr far. Så Barabbas betyr fars sønn. Og Jesus, han var fars sønn. Ser du bildet? Det fantastisk. Her blir da Jesus den som blir må offres. Bibelen forteller videre at romerske soldater, de tok Jesus med seg. Det står at de hudstrøk han. Det betyr at de piska han. Det står at de piska han. Og det var helt ekstremt. De slo han. De spotta på han. Og så tok de på han en kappe. Nå, de skulle liksom gjøre han om til en konge. Og fletta i tornekroner med skarpe torner som de trengte ned på hovedet til Jesus. Inn i huden. Kjempeubehagelig. Helt grusomt, det Jesus måtte gjøre for oss. I linkledet fra Torino, som de antar at Jesus ble svøpt inn i etterpå, så har de funnet piskeslag. Og de har funnet over 300 piskeslag. Altså, en pisk hadde tre sånne nagler. Og de, normalt så fikk de 50 piskeslag. Men de teller over 300 sånne slag, og det var tre på hver, så de rekna at det var 100 og 24 slag Jesus fikk. Så er det tre sånne på hver. De har telt de merkene i det linkledet fra Torino. Helt forferdelig. Det Jesus har måttet lidd for at vi skulle få gå fri. Vi må gi ham ære. Og han har virkelig gått i vårt sted. Og det er han evig takknemlig for. Det står etterpå at Jesus han måtte bære sitt eget kors opp til en plass som heter Golgata. Så de også kaller for hodeskallestedet. Og der var det to røvere som også ble korsfestet sammen med Jesus. Han ene røveren, han hånte Jesus og sa, ja, hvis du er konge, så kan du vel stige ned fra korset. Mens han andre som ble korsfestet på siden av Jesus, han sa, tenk på meg når du kommer til paradis. Han hadde skjønt at Jesus virkelig måtte være Messias. Så sa han, i dag skal du få lov å bli med meg til paradis, fortalte han. Sa Jesus til han. Det var jo garantert folkemengder rundt her, som var og så og fikk med seg det som skjedde. Det står at etter hvert, så det var jo helligdag snart, så de måtte få liksom fortgang på ting. Og da var det romersk skikk at de etter en stund knuste føttene på de som hang på korset, for da ville de dø fortere. Og for å finne ut om de var døde, så tok de sånne spyd og stakk i siden på dem. Og hvis det kom blod ut, da levde de fortsatt. Og da knuste de føttene på dem, så det skulle skje fort. Hvis det kom vatten ut av såret, så var de døde. Og når de gjorde det på Jesus, så kom det vatten ut. Og det betyr at han var død, og da knuste de heller ikke føttene hans. Og det var for at profetien som står i det gamle testamentet skulle oppfylles. Ikke et bein på hans kropp skulle bli knust. Her får du det igjen. Det er så spennende med Bibelen. Det er gjenfortelt. Profetiene allerede har det fortelt mange profetier, og så skjer det i fremtiden. Det er det som gjør at Bibelen er så spennende. Og det er det som viser oss at alt som står i Guds ord er sannhet.
En ting til som skjer når Jesus henger på korset, så sier han, min Gud, hvorfor har du forlatt meg? Og så utdanner han, og så dør han. Og i det han dør, så revner forhenget i tempelet, altså inn til det aller helligste. Og vet du, der blir et bilde på at Jesus åpner veien inn til himmelen, inn til det aller helligste, inn til Gud. Og nå, når vi tar imot Jesus, så er vi skyldfrie. Og da har vi adgang inn til Jesus, inn til Gud, inn til himmelen, hvis vi tar imot Jesus. Det er så fantastisk. Det er det fineste evangeliet i Bibelen. Det er akkurat dette, at Jesus gikk i døden for oss. Nikodemus og en rik mann, husker jeg ikke akkurat navnet på han, men de spurte om de kunne få ta Jesu legeme og ta det ned. Og det fikk de lov til. Og så står det at de salva han og renste nok såra, og så la de han i en grav. En ny grav som ikke var blitt brukt før. Den var helt ny. Og vet du hva? Det står i Bibelen. Vi må se når folk har sett det. Det er litt greit. Vi får bare for hver av bærene, flammelografen, det er så kjekt. Den liker alle, til og med voksne. Liker flammelografen. Jesus han ble lagt i en grav som ikke var blitt brukt før. Og det står at det ble rullet en stor stein foran. Og vet du hva? De var redde, de som styrte, øverste prestene. For de var redde for at noe skulle skje med Jesus sitt legeme. Da tenker jeg at, jammen meg, da er det noe tro der. Da skjønner de jo at det er noe mer med denne mannen enn at han bare var en vanlig menneske. Han var Guds sønn, sånn han sa. Så de setter soldater til å vokte graven i tilfelle noen skulle ta han, eller noe skulle skje med han. Og det kan jeg også si, når Jesus hang på korset, og når han utåndet, så var det folk som sa, sannelig, han var Guds sønn. De skjønte det, at han var Guds sønn. Dette skjedde, og nå er Jesus i graven. Det står i Bibelen at han skulle være 3 netter og 3 dager i graven. Han var faktisk i dødsriket, men så skulle han stå opp igjen den 3. dagen. Og det skal dere få høre om i neste kapittel, kan man si. Ha en fin dag, alle sammen. Gud velsigne dere.